Nå er jeg tilbake hos White by Green sammen med Markus, og i dag så skal vi være med Alexandra på sin aller første brudekjoleprøving, og det blir spennende. Veldig, like spennende som deg. Åh, da setter vi i gang. Her har vi fått den første kjolen. Helt fantastisk. Markus, hva vil du si om den? Tror vi egentlig ser på smilet til Alexandra, at hun liker den ha på seg. Ja, jeg føler meg veldig fin. Nei, det er en veldig rar følelse. Fantastisk følelse, men veldig rar følelse. For sånn, nå går det faktisk opp for meg at det kommer til å skje. Og så er det første brudekjolen du står i. Ja. Og det er vel så rart. Åh, den likte jeg veldig godt. Vi går for den. Ok, done deal. Neida. Her har vi en, det er jo en drøm og en kjole. Mm. Absolutt. Litt av de tingene vi snakket om, som du visket meg å gjøre i sted, at du kanskje ønsket. Jeg liker veldig at blondene går liksom nedover, at det blir på en måte en sånn fortsettelse. Og fargen. Jeg elsker den puddereffekten på skjørtet, så det synes jeg er helt fantastisk. Det er jo morsomt at folk også tør å bruke litt farger, og det kommer mer og mer. Her har det liksom laget alt fra hvitt og ivory til faktisk ganske mange forskjellige nyanser av rosa. Helt opp til den. Det gjør at du får et mye mer sånn spill i skjørtet ditt. Det er liksom dybde og gjør at både blomstene og blonden og de små tingene bare popper mer ut da. Og så er det et ganske sånn korsettert liv på den, så du får inn virkelig inn livet ditt. Og visst jentene dine. Mm, ja. Ah, det er jo en helt fantastisk kjole, og Alexandra, du ser helt smashing ut. Du må ta en liten runde, så vi får sett bak også. Helt nydelig. Skal vi prøve en til? Ja, det må vi. Vi må jo det. Vi må det, det er gøy. Det er gøy. Alexandra, nå har du fått på den andre kjolen din i dag, og det er jo en helt annen type kjole, men du ser jo fantastisk ut i den, og her er det kjempe. Takk. Ja. Jeg elsker at det er ærmer. Jeg synes det er veldig fint å få litt sånn, du får en sånn ordentlig brudefølelse, fordi du ser at, ja, det er liksom ordentlig brudekjole-effekt, så jeg elsker det, jeg ser den, ja. Og så liker jeg at skjørtet, det er så mye sånn, det er luft i skjørtet. Man kan bruke det, men også at jeg likevel så føler meg så skikkelig som brud. Den er påkledd, og samtidig så er den veldig sexy. Ja, ikke sant? Den formen der, det synes jeg, ja. Den liker jeg veldig godt. Mm. Samtidig så har du illusion her som på en måte holder det sammen, så det er vel likevel dekket. Ja, selv om den er dekket, så er likevel ikke... Ikke for konservativt. Mm. Ja. Veier litt opp mot hverandre. Mm. Så er det jo en veldig delikat blonde. Den er veldig lett og veldig fint vevet. En litt sånn fransk chantilly-blonde. Og så får du markert livet ditt litt med et belte. Kjolen er jo litt mer bohem i looken. Den passer kanskje hvis vi ender opp i Italia. Absolutt. Skal ikke se bort ifra. Fantastisk. Du må ta en runde så vi får se bak en gang til. Helt nydelig. Tusen takk. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Se her, Alexandra. Nå har du fått på en helt annen type kjole. Hva synes du selv? Jeg synes den er veldig fin. Jeg liker at den liksom den formen, at den går liksom, ja, jeg kanskje ville vært redd for å ødelegge den i løpet av kvelden. Den er såpass perfekt, det blir liksom vanskelig å puste og bevege seg i den, men ja, jeg fortsatt synes den er veldig, veldig fin. Det var en veldig fin fasong til deg i hvert fall, for du har jo på en måte, du har jo riktige fasongen som du kan på en måte bare vise frem, ja. Du sa litt som jeg sa, at du var litt for å komme inn i en sånn mermaid-kjole. Ja. Så derfor, vi prøvde jo det. Det er riktig. Vi fant ut at det ikke var din greie. Ja. Og så prøvde vi nå heller en siluett som er det vi kaller litt mer en sånn column-style. Så forfra så er den rettere ned, og så har man på en måte halen og volumet bak. Så det blir en veldig sånn elegant, litt sånn
For det er litt mindre, det er ikke helt mermaid, men... Nei, du får den ut her igjen. Ja, og den synes jeg er fin. Så er den delt i livet ditt, sånn at du føler at du får den midjen som du ville ha. Riktig, ja. Jeg likte det. Men det beste synes jeg at det er veldig sånn enkelt allikevel, så er den ikke enkel, kan man si det sånn. At, og jeg liker rene linjer, og at ikke det er så mye stasj og sånn, men at det er veldig sånn classy. Jeg føler meg i hvert fall veldig classy i den. Du får på en sånn rent sløra da. Ja. Det skjer et eller annet magisk når du tar sløret på. Nei, ikke sant? Gjør det. Man får sånn følelse med en gang. Du får ta en runde, Alexandra, så vi får se ordentlig. Nydelig bak, altså. Fantastisk. Det var så utrolig gøy å få være med Alexandra på sin første kjoleprøving. Jeg lurer på om hun har funnet drømmekjolen allerede. Uansett, vi skal prøve flere kjoler med Alexandra, så dere får henge med.